Velkommen til sportsklubben. I dag skal Torgrim Holte hypnotisere Erik Folstad, og det vel allerede gjort. Er du våkna neste gang? Snakker du som en høne eneste? Så klarer du å snakke som en høne. Eneste byen du klarer å gjøre. Oi, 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 hjertelig velkommen til sportsklubben, og dette er, jagge meg, ikke hvilket som helst sportsklubben, skal jeg si, det er min gode gamle TV-venn, fordi her sitter Mats Hansen, hallo, hallo, hallo. Ida Fladen, hey. Hallo, Erik Follestad, god natt. Det har seg slik at vi har forsøkt hypnose her i dag. Det har vi. Og vi må være så ærlig at det funket ikke på dere to. Nei. Men, ja, men vi må vel kunne si at det har funket. Det virker sånn. Ja, på den gamle iskrigen. Jeg er ikke ekspert. Nei. Men ting som tyder på det. Altså, her. Så er jo dette her. Det er jævlig trått. Ja, og folk er jo sånn, tror ikke, tror på hypnose. Det er jo derom strides mange. Mm. Ja. Men etter å ha sett dere nå i aksjon, så tror jeg på dette her. Og Torgrim Holte, du har gjort dette her. Kan du komme inn og få litt liv i vår venn? Ja, vi kan vekke han opp til. Så nå blir vokt opp. Hei, hei. Hei, det går fint. Det er bra. Sover. Kan du fortelle litt om hvordan du har det liksom? Hva sa du, Erik? Du kødder nå. Nå tuller du. Nå tuller du. Det kan gå. Han kan ikke snakke noen helt enig. Vi har jo hatt pinse, Mats. Men før jeg skal snakke om din, så hvordan har pinsen din vært? Det vinner ikke gullruten med dette her, Erik. Kødder du nå? Ja, stakkare, jeg får ta den litt i søvn igjen her da. Det som er litt interessant når du har folk i den tilstanden, er at han vet på en måte at han er hypnotisert, men han har ikke peiling og styring i det her. Jo mer glede du bringer til andre, jo mer glede kjenner du inn i det. Du blir bare kjempehemmelig. Vi ser kjempeglad i Mats. Du elsker Mats. Mats er fantastisk. Ok, teller dere ned, eller så vekker jeg han og går ut av bildet igjen? Kjør på du. Ok. Våkne opp. Ok, da er vi i gang til å lage TV. Da lager vi sportsklubben. Ja, bra. Det gjør vi. Faen, da blir jeg konge der da. Enig. Klipp. Ja, vi må jo ta litt ting som har skjedd siden sist. Mm. I forrige uke var du syk, Ida. Men nå er hun frisk. Nå er hun frisk. Ja, men du var litt sånn... Du sa at jeg var hypokondriker. Nei, det var fleit. Jeg fleipet med deg. Du er så fin. Jeg synes det. Ja, men så sa du sånn at jeg klager så mye og... Du mente ikke det? Nei, jeg vil jo aldri deg noen tid da. Jeg mener det. Mener du er en av de flotteste menneskene jeg vet om. Sær? Ja. Jeg er så glad for å være her nå. Men, liksom. Men Ida, du la ut Instagram. Jeg elsker deg. Er det sant? Ja. Jeg gjør det. Du er helt... Jeg har endret helt mening om det. Altså, for du gjorde ikke det. Nei, men jeg vet ikke hvorfor jeg ikke gjorde det. Kanskje det var noe gærent med meg, men du er helt rå. Altså. Ja, men vet du hva? Jeg har liksom lurt på om du liksom, du er jo, vi er litt i tottene på hverandre. Ja, men jeg tror men, jeg er glad hvis de, nå kan vi ikke bare være glad alle sammen da. Jeg er glad i deg. Ja, jeg elsker deg. Vet du hva? Dette kommer til å bli et fantastisk program. Ja, okay. Jeg tror det er kanskje det beste programmet noensinne i hele verden. Ikke bare i sportsgruppen, men i hele verden. All TV, nett-TV, alt. Dette blir fantastisk. Ja. Men jeg må si en ting, venner. Vi har vært litt i hardt vær siden Ida var her sist. Ja. Fordi kjæringa på staven ble jo et fenomen. Ja. Men det syns ikke alle noe om. Hvem er det herfra?
Vi har fått en sint mail fra en fyr som skriver på Wikipedia. Som er ansatt i Wikipedia. Det er jeg ikke helt sikker på. Okay. Såpass research har jeg ikke gjort, Mats. Nei, la oss lese det. Vi kan få den opp en gang til, som han sa. Dette er kjæringen på staven Wikipedia, ikke sant? Ja. nå er det da blitt sånn, Ida, at det ikke er mulig å redigere mer på din Wikipedia-profil. Nei, det er dumt. Men da kan jeg si. Det er ikke det litt dumt, da? Jo. Eller er det bra? Nei, jeg tenker det er litt dumt, for da blir jo den her stående for alltid, ikke sant? Jo, men du, det er så idiotisk. Altså, hvem er det de tror de er, for det første? At det, man sikkert blir sint. Jo, men det, jeg blir irritert, for det... Jo, men sånn seriøst, altså, kjæringen på staven er jo kallnavnet ditt. Ja! Det ble det, så det er jo... Ja, det er det, og det er ikke noe vondt ment. Nei, men det er ikke spam. Det er ikke spam å si at det er det. Nei. Nei, men så, og nå da, håpløst... Altså, hvem er det de tror de er? Altså, nei, men står ikke fortsatt kjæringen på staven nei, der? Nei, for det er de fjernet. Det er fordi folk har skrevet inn det, og da er det liksom spam. Ja. Men det er veldig morsomt. Og du er veldig fin. Men du er enig at det er jævlig dårlig oppførsel av Wikipedia? Skikkelig dårlig oppførsel av Wikipedia, men det får vi bare leve med. Ja. Jeg tenker at vi klarer å bære dette programmet uansett, det. Ja. Ja, men det er jeg også troen på det. Absolutt. Du skal ikke stoppe på det, men... Nei, hvis du... Ja, nei, fortsett du. Jon? Ja, det er meg. Vet du hva, gleder jeg deg til å se på litt klipp? Ja, det gleder jeg meg til skikkelig nå. Yes! Nå kjører vi! Jeg ble glad i nå. Ja. Thomas Haugland Nilsen, han skulle bare gjøre som han pleier, han på motorsykkelen sin. Men så gikk det ikke helt bra, Erik. Oi! Stakkars mann. Men det ser ut som han klarer seg fint, da. Ja. Men gøy klipp! Ja. Veldig morsomt. Hvor han ikke treffer han bak der, og han treffer han i ansiktet. Oi! Men han sendte faktisk inn det klippet selv. Ja, det skal han ha kredd for. Og jeg sendte mail til han, det gikk bra, men. Det er veldig hyggelig, og hashtag vond rygg. Men litt vondt i ryggen går jo alltid over, Erik. Det løser seg bare et par uker, så er det i orden igjen. Ja. Er det? Ja, jeg håper det. Hvis du brekker ryggen. Da kan det enda ta litt lengre tid, men da vil vi bare ønske god bedring. Ja. Hva gjør vi da? God bedring. Ja, god bedring. God bedring. I like måte. Nå som det er sommer, så er det interessant for mange å holde på med litt aktiviteter ute i hagen, som er enten idrett eller annet fjas. Hei! Gikk ikke som planlagt. Han skal jo... Hva skjer her? Ja, hva som er innholdet er jo ikke godt. Ja, men er det en baseball? Jeg vet hva det er. Ja. Jeg vet hva det er. Hva er det? Det er, de skal egentlig se om det blir gutt eller jente de skal få. Så er det blått hvis det er gutt, og rosa hvis det er jente, ikke sant? Så skal det liksom bli overraskelse for han pappaen der, da. Ikke sant? Ah. Men så bommer han jo... Nei, jeg ser jo mye på YouTube og sånn, da. Yeah. Det er jobben din, da. Men herregud, sykt koselig, da. Blir det gutt, da? Se, og så blir han glad. Ja. Gutt. Han mister ikke. Fantastisk. Han mister ikke. Nei, han er faren, ikke sant? For å vite om det er gutt eller jente. Så det er bare dame. Se hvor glad han blir. Selvfølgelig blir det en gutt, og derfor han blir så glad. Så dame visste om han har lagt blått i den? Nei, det er ingen av de som vet. Det er en overraskelse. Det er en overraskelse. Surprise! Surprise! Ja, men det er gøy. Fantastisk. Men man trengte jo se hele slow motion. Ja. Vi gjorde det. Han med hele slow motionet. Ja. Kan du snu deg mot... Jeg fikk en idé. Ok. Det er det morsomt. Kjæringen på staven. Ja, på staven. På staven. Kan jeg bare hypnotisere han til å tro at hun har staven? Ja. Det går bra så langt, eller? Ja, det går fantastisk dette. Jeg trives du i sportsklubben i dag, Erik? Det er på det evne, det. Som alltid. Du er veldig sånn opp og ned i humør, synes jeg. Nei, men jeg er jo... Det går jo litt opp og ned her i livet. Hva er det for noe, Erik? Erik, hva er det? Du kan ikke bare... Hva er det? Hva er det du driver med? Hva betyr det? Eller hva mener du? Hva? Du har en pikk. Det er ikke lov å si. Kjæringa på staven, jo. Jeg visste ikke det. Jeg har alltid hatt det. Ok. Ja. Er vi fortsatt venner? Er det gærent det? Visste ikke du det? Nei, det visste jeg ikke. Nei. Kødder du? Men du tenker ikke han ute. Du sitter jo ikke her og lemper penis opp på bordet. Nei, det er litt på grunn av det. Du er ikke på bordet da. Det er jo under da. Jo, men... Det blir litt for mye for deg, Svend. Har vi ikke sendinga? Jo, men det er jo bak bordet. Ja, det er bak bordet. Det er litt på bordet. Jeg skal... Nei, det går bra. Ja, gjør det, så gjør jeg jo ikke sånn. Nei. Ja, det er dårlig oppførsel, rett og slett. Kan du ta den inn, eller? Ja, ta den inn igjen. Legg den ned.
Det er det vi jakter på. Den reaksjonen hans. Ja. Kjenner han. Ja. Musikk! Det er Erik Opphøy. Men det tror ikke han da. Jeg vet neste gang, så er du fly forbannet på de klippene du ser. Du har aldri vært så sint noen gang. Da er det mitt klipp. Ja. Blir det bra, Erik? Ja, ja. Ja, så fint. Vi har kommet til det punktet i programmet hvor dere skal ha med hvert deres klipp. Yes. Og Mats, du begynner i dag. Yes, kamera mitt er der. Der var det. Yes, vi skal til et, vi har påstått ganske raft golftriks. For det er to stykker som, ja vi kan se, det her er imponerende. Se på det her, nede der. Hva faen er det de driver med, helt der. Seriøst? Og så banker den ut. Nei, det er gidder ikke der. Å se på! Kan de slutte med det? Det er jo kjempeimponerende. Det er vel 100% faen i om de står på skuldrene til hverandre og driver og slår den golfen. Gjør noe! Men Erik, det er ikke bare skuldrene. Nei! Jeg drittlei av det klippa dine. Det var piss, alle sammen. Synes ikke det er godt gjort? Nei! Hadde du klart det selv? Ja, lett! Hadde du klart det selv? Jeg er drittlei av sånne udugelige mennesker som driver og legger ut sånne klipp. Jeg er drittlei av det. Er det udugelig? Yes, det er det. Akkurat det der. Møkka klipp er det, hold kjeft! Men du sier at jeg skal opp og stå på. Jeg er lei av deg og det der. Ja, men de står på snusøyene på hverandre. Nei, det der gjør jeg 100 dager i uka. Ja, men de står 100 dager i uka gjør jeg det. Ja. Det er ikke 100 dager i uka. Det er 100 dager i uka. Faen! Det der, jeg gidder ikke. Ja, men de står. Nei! Ok, rolig. Og er jeg lei av det der? Jeg er lei av klipp? Ja, men det er jo dårlig klipp. Nei. Er ikke det bra klipp? Jeg er lei av det. Ja, men det var Mats som hadde med. Kan du gjenskape det neste uke? Ja, men det er... Faen, det er Mats som hadde med. Ja, men det er... Jeg er lei av han. Jeg er lei av deg når du sitter og forsvarer klippet hans. Og jeg er faen meg lei av deg også. Jeg har ikke forsvart klippet hans. Jeg er på ditt lag. Ja. Helvete. Synes du ikke det var bra klipp? Du synes det var ordentlig. Ja. Må jo faen meg gjøre alt der. Ja, men kan du gjenskape det til neste uke hvis ikke er vanskelig? Herregud, det gjør det. Hvem gjør det med da? I hvert fall ikke med deg. Nei, med hvem? Det skal jeg finne ut da. Meg kanskje? Nei. Nei. Går det bra eller ikke? Har du litt sint? Ja, det går fint. Ja. Blir litt svett her nå. Ja. Det er ikke så greit når det er så mye dårlig klipp. Erik, men du har jo med deg klipp selv da. Ja, hvis faen er med klipp, så faen det. Få det på, få på klippet. Ja, men hva handler det om? Ja. Det er deg. Det er deg. Det er deg også. Hører du? Ja. Det er jo meg. Er det photoshoppet? Nei. Er det photoshoppet? Det er deg, se da. Men er det photoshoppet? Det er deg hjemme på det jævla barnerommet hos moren og faren din i Lier. Og det er så lei av. Og det er bra du har sluttet med. Se på det der! Ja, men det er jo photoshoppet. Nei, det er det ikke. Det er deg! Helvete, altså. Har du hatt innsalg? Ja, ja, ja. Men, har du ikke etter Ida også? Jo! Få på det da! Der! Det er deg! I en jævla vitt, hva slags reklame det der er? Nei! På vaskepulver! Ja, unnskyld, ja! Jævla mye penger for det, for det er faen ikke greit, altså. Nei, jeg fikk gratis. Den der bunnmatsreklamen du vant på. Det skal du faen ikke bry deg med. Det er helt i orden. Fikk du mye penger for det, ja? Veldig mye penger. Så da er det greit. Da er det greit, ja! Det håper jeg du gjorde også. Så smaker han å skjemme seg ut alle dager i uka. Det er bedre med vaskepulver. Nei! Det er bedre med det enn... Hold kjeft! Nei, det er det ikke. Det er bunnmatsreklamen du dreite med i fjor. Nå må du passe deg, så kline jeg til deg, og jeg lover at jeg gjør det. Jeg knekker nesa di. Ja, men ikke gjør det da. Du tror ikke du klarer. Men du trenger ikke å bli sint på deg. Men deg! Vet du hva? Kan jeg fint knekke nesa på? Du klarer. Ok. Å fy faen! S-O-S! Saved by the bell! Saved by the bell! Det er morsomt å bli sankteringen. Det er deg! Ok. Ja. Videre. Vi gjør det enkelt, Erik. Vi skal rett og slett ha spalte. Den der blir jeg ikke lei av, Vignetten der. Nei, fantastisk spalte. Når bommen går ned foran togskinnene, så betyr det at du er nødt til å stoppe. Det tenker ikke nødvendigvis motorsykkelføreren i Bangkok nevneverdig på. Kommer den fyr nå, liksom? Se der, da. Han må stoppe. Han må stoppe. Nei. Kan du ikke reagere, eller? Nei, men heldigvis. Han sitter fast. Dette er ille, Erik. Ai. Nei, men det er... Men han har seg selv å takke. Ja, men han er jo uheldig. Ja, han er klart han ja, er uheldig. Ja, men han ser jo den bommen fra mils avstand. Ja. Jo, men det er ikke så lett å se den. Kommer toget nå, eller? Nei, det er jo ikke det. Kommer toget? Kommer toget, Erik? Ja, men jeg håper jo ikke det. Jeg blir jo litt... Men nå er det jo... Ja, men... Oi! Der kommer toget! Herregud! Jeg får se...
Og en annen vinkel. Og se her. Jeg blir litt lei der, Erik, når du ser sånn. Gikk det bra, mann, eller? Ja, ja, ellers hadde vi ikke vist det. Det vet man vel ikke? Jo, det har jeg er du sikker på at det gikk bra? Gjort research. Ja, men hva hadde du tenkt hvis det ikke hadde gått bra, Erik? Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort, altså. Han hadde ikke han en gravid kone hjemme? Nei. Hæ? Jo, det hadde jo. Det var jo ikke sant? Ja. Uff, tenk det kunne gått gærent. Se, her kommer toget. Ei. Tenkte jeg hvis hun hadde bare fått telefon om at liksom at mannen var død, liksom, og faren til den ungen i magen, liksom. At den babyen skulle vokse opp uten en pappa. Ja, det var ikke, så... Mats, ikke si sånt, da. Det var så det nære. Nei. Jo, men, se for deg den telefonsamtalen, da. Hvis noen ringer hjemme. Nei, men Mats, ikke si sånt, da. Det er fra sykehuset, så du tror det handler om at en ny time til ultralyden, og så sier du, mannen din er død. Babyen din må vokse opp uten en far. Uten far. Men det er trist, da. Veldig. Men det skjedde ikke. Jo, det skjedde. Det var det som skjedde. Ja, det var det som skjedde. Døde han? Ja, han ble påkjørt av toget når det kom. Han sto for langt inne på skinnene. Det sto en sak. Sto ikke til å redde, altså. Mm. For første gang i sportsklubbens historie så har vi vist at det, et klipp at noen døde. Det er trist, da. Ja, men det er... Det er dessverre sant, Erik. Jeg er veldig lei meg for det, og jeg er veldig lei meg av å se at du blir så lei deg. Ja. Men det er lov å vise følelser. Det er helt greit, Erik. Men er det sant? Ja. Og han, man bare måtte vokse opp uten en far og... Ja. Men sleit du med kongen for mora? Var ikke noen sånne bekkenproblemer at du var sånn ufør og sånn? Ja. Jo, det gikk jo ikke bra. Men skal bra. Vi starte en innsamlingsaksjon, kanskje, Erik? Jeg tror jeg vi må. Ja. Mm, mm. Kan du få moren og barnet? Mm. Ja, ikke sant? Ja. Men hjelper det? Åh, tenk dere begravelsen, da. Nei, så kan vi ikke gå videre, og jeg klarer ikke å prate om det. Med barnemage, sånn... Ja, og bare, han gleder seg så... Og så legger alle en rose på kista, og så legger en sånn bitteliten rose for den lille babyen på kista der. Uff. Ja, gi Erik en klem, da. Han trenger det nå. Jeg ser han trenger det. Det går bra. Sånn, ja. Det er bare å få det ut. Mm. Ja, skal vi gå videre i programmet, Erik? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Det er jaggu meg ikke så greit å drive med hekk. Bare spør vår venn her da, Erik. Se, ja, hekken setter seg fast. Oi, oi, oi. Han løper med en hekk i kroppen. Han river den med seg, tar jo hekken med videre, ikke sant? Og så kaster jo hekken. Og det skaper litt problemer for de bak. Det der er sånn som Mario Kart, at liksom bare, du planter feller bak deg. Ja. Og neste hekken er sånn hekken nå. Se da, hekk! Neste hekken er... Kaster den. Men tror du det er hekketaktikken hans, Mats? Hekketaktikk er morsomt ord, da. Ja, ja. Nathan... Det mener jeg at han vinner med han. Liksom Lars Berger i skiskyting. Altså, han kan bare løpe, han kan gå... Ja, men det er som... Han kan ikke skyte, bare løpe. Han der kan bare løpe, ikke oppover hekk. Ja. Du ser det. Han er jo... Han driter jo at det er hekk der. Ser du det? Jo. 100% faen. Du liker hekkehumor, du. Da er du med. Gi deg en hekk, så er det der. Jeg orker ikke. Med bør hekkeløper. Bør hekkeløper Karsten Warholm begynne med dette i stedet, Erik? Nei. Skal vi gå videre, eller, Erik? Vi går videre. Ja. Nå skal jeg prøve å ta intro og sånn her. Ferdig med hekk nå. For det er jo mange som blir... Nei, Erik. Slutt. Nei, nå må vi slutte. Ja, jeg er ikke så da. Jo, men det er ikke så gøy. Det er ikke så gøy med hekk. Ja, vi må videre, liksom. Det er ikke så gøy med hekk. Ja. Vi går videre. Ja. Jeg vil sende en blomst. Han driver lære hekk fortsatt. Hekk? Nei, Erik. Orker ikke med, ja. Ja. Bare... Vi må videre. Jeg vil... Ja. Kan du være litt rolig, Erik? Nei. Ja, jeg vil sende en blomst til denne jenta her, rett og slett fordi hun er så sliten. Hun er så sliten, Hun har løpt langt og lenge og lengre langt. Ingen løper jo sånn. Oi da. Sliter med å holde balansen. Det er sånn påtatt sliten, jeg.
Jeg tror ikke det er helt ekte. Ja. Du liker hekk bedre enn dette her, du, Erik. Klarer ikke å holde balansen, ass. Nei, men det er jo, hun er ute i andre baner, men her ser jeg sånn, det her tror jeg er sånn, hun er ikke så sliten. Altså, du løper jo ikke, hun sier jo da, keep her eyes up, men hun tar det bokstavlig. Det kunne han med hekken gjort også. Satt den kommentaren her, Erik? Ja, kommer til mål her. Fullfører i hvert fall, det er bra da, Ida. Ja, men fullfører. Ja, veldig bra. Hun vinner jo. Ja. Hun vinner jo. Nei, vant jo, ikke. Jo, gjør vel. De andre løper runde videre. Hun vant med en runde. Ja. Nydelig. Han med hekk vant han. Han ledet i hvert fall. Gjorde han. Han løp ned alle hekkene, og så vant han for det. Ja, jeg så han, Erik. Men jeg synes ikke det var så morsomt klipp. Nei, det er rart at du synes det er så gøy. Av alle klipp var det så gøy. Det vet jeg nå. Om det er. Ja, ja, det er jo sånn at sportsklubben nærmer seg slutten, men det som er så fint med deg, Mats, er at du er i vinden med sommerlåta. Det er jo 18. Hvordan går det? Hvordan han er? Det går... Hallo. Det går bra. Jeg spilte musikkvideo i går. Så jeg gikk rundt i bare overkropp om den hele gårdsdagen. Ja. Det hadde du likt, Erik, å sett Mats i bare overkropp. Oi, det så ikke bra ut, Ida, på TV. Ida, det er ikke deg. Det er ikke deg nå. Jo, nå har sangen ferdig spilt inn. Ja. Det er altså en uke. Det er en uke til den kommer ut. Neste sportsklubben. Nå er du veldig oppå. Den er det mange som har gått på. Der. Ja. Jo, jo, musikkvideoen. Ja. Den var spilt inn ferdig, så nå skal den redigeres. Og så låta sendes inn til Spotify, og så håper vi at det blir en beinførting. Håper vi at den er en, blir en hit, da. Ja. Det tror jeg. Ja. Tror du det? Ja. Hvorfor det? Hvorfor driver du, hva er det du gjør nå? Nei, det er ikke litt upassende å drive og klå på den på mens vi er på lufta. Du klarer ikke å la være, du. Det er ikke så farlig for meg. Men hva... Jeg skjønner jo at damer blir charmert av deg også. Det er noe med det blikket. Men jeg ja. Sakka damer ut. Nei, da skal du ha Erik, skal deg, sånn? Erik, vet du hva, snart får du en liten treat her. Det kommer veldig snart. Det kommer du til å like veldig godt. Men gi oss litt hvordan det har vært å jobbe med denne låta da, Mats. Nei, altså det har jo, jeg kan jo ikke synge, så jeg har liksom fått hjelp av folk til koring og sånn. Ja, oss. Ja, blant annet dere. Det har jo vært andre som har lagt på stemmer i bånd og sånn, men dere har kora. Du blant annet var veldig flink. Og så har jeg liksom jobbet med teksten og prøvd å finne en tekst som er fengende, men som samtidig sparker litt. Og det føler jeg at jeg har... Apropos sparking, eller er det noe? Apropos sparking, det er noen beinflirtinger som... det er et par seilersko som kommer opp under, på et territorium det ikke skulle vært. Ja. Hva? Hva synes du om stemningen her, Ida? Jeg synes det er veldig bra stemning. Men jeg visste ikke at du var keen på Mats. Bare litt. Hvor lenge har du vært det? Jeg vet ikke helt, egentlig. Det er jo koselig, da. Det er ikke noe gærent i det. Nei, så det er koselig. Du rødmer litt koselig. Når du prater om det, og det er viktig for deg, dette her. Ja, det betyr mye. Ja. Hva betyr Mats Hansen for deg? Oh. Jeg kan ikke si høyt. Hva er din største drøm å gjøre med Mats? Det kan jeg i hvert fall ikke si. Har du fantasert om det? Ja. Ja, ja, ja. Jeg gjør det nå. Fantaserer du om meg nå? Mm. Hva er det du tenker? Det kan jeg ikke si på TV. Nei. Seksuelt, liksom? Ja. Men, Erik, se på noe flott her nå, som kommer på skjermen. Jeg klarer det ikke mer. Han ser flott ut. Åh, nydelig. Ja. Tar det av deg nå, eller? Jeg husker ikke. Håper du det? Ja. Ja. Der, ja. Nå. Oi. Det er ikke gærent det der. Nei, det er ikke så halvgærent, altså. Det er ikke gærent, ass. Nei. Ja. Vi snakkes etterpå, vi. Gjør det, Mikael. Det skjønner jeg. Kluet er at han vet ikke noe om hva som har hendt det. Nei, men da sier vi hva vi skal se på klipp. Da konfronterer vi han med det før etter han har sett klipp. Ja, ja. Ok? Ja. Men da er ikke du her, eller? Har han glemt at du er her? Ja, han vil se vi etter hvert. Men jeg bare holder meg der bak. Perfekt. Ok. Hei, Erik, bare sett deg ned her, du, så skal jeg gå ut til. Kjempegøy. Ja, nydelig, Torge.
Neste klipp. Ja, vi må videre alle sammen. Ja. Klar? Vi skal videre, vi mine venner, og vi skal se på et lite klipp. Du begynner i dag. Yes, kamera mitt er der. Der var det. Yes, vi skal til et, vi har påstått ganske raft golftriks, for det er to stykker som, ja vi kan se, det her er imponerende, se på det her. Nede der. Hva faen er det de driver med, helt seriøst? Og så banker den ut. Nei, det er gidder ikke å se på! Kan de slutte med det? Det er ikke det bra klipp. Det er jo kjempeimponerende. Det er vel 100% faen i om de står på skuldrene til hverandre, de slår den golfen. Gjør noe. Men Erik, det er ikke noe ordentlig. Nei! Erik, ja. Tror du på hypnose? Ja. Jeg skjønner at her har skjedd noe. Hvor lenge du har vært borte? 5 minutter eller noe? En og en halv time. En og en halv time. En og en halv time. Ok. Husker du noe reelt? Jeg tror det. Jeg vet ikke. Husker du det klippet, hvem ble tekkeklippet? Ja, men nå har jeg sett det da. Ja, men husker du, husker du kjæringen med staven? Ja, faen, du hadde... Fikk jo plutselig en... fikk ikke det penis her? Ja, det er sånn. Du brukte ikke det penis. Altså, jeg... Du trodde det i hvert fall. At du hadde 11 fingre. 11 fingre, ja. Men skulle vi skulle ta opp tråden henne etterpå? Vi ja. Vi skal det? Nei. Ja, det var loft. Ja. Har ikke dette vært? 1,5 time? Ja, over 1,5 time. Er du fornøyd med din, hva skal jeg kalle det? Klient? Vel, altså det viktigste for meg som hypnotisør er at det jeg holder på med, i motsetning til visse andre på talenter og sånt, så er ikke det her noe fake. Jeg har aldri sett det før. Nei, vi har ikke møtt noen før. Noen av dere. Jeg har snakket med deg på telefon, og det holder på med, det er ekte. Du kunne muligens gått i transe. Du tror jeg var for gira. Han gikk rett i bakken. Det er bare du som er typen. Det handler om at du er trygg. Klarte ikke dere det? Nei. Men det var jævlig morsomt med det da. Vi hadde jævlig morsomt. Altså hele sendingen er ferdig. Det er helt absurd. Liksom. Absurd. Men vi er ferdig spilt inn liksom. Jeg har vært i hypnose hele tiden. Ja. Jeg vet, jeg tror kanskje jeg husker noe av det, men det er sikkert fordi jeg ser klippet, sånn som jeg husket ikke. Da du minnte meg på det med Ida, så husket jeg det, liksom. Men, Hvis jeg hadde fått en lampe i hodet, så hadde du gått over i søvn og våknet. Og hatt litt vondt i hodet, kanskje. Ja. I hvert fall hadde jeg hatt det, hvis jeg hadde fått en lampe i hodet. Men det som skjer nå, det er akkurat som å gå i søvne. Ja. Du drømmer, men det er bare at jeg forteller hvor du skal gå. Så i stedet for at jeg legger føringer på det, så legger jeg hindringer på det. Men vet du hva som er, det jeg husker, det er at jeg står, for jeg har stått og sovet, ja. Eller sitter, eller hva, når jeg er liksom i sånn, hvor jeg lukker øynene og munnen, og er helt død i kroppen, så husker jeg at dere driver og prater så jævlig mye, fram og tilbake, blir aldri enige, og det kom noen inn her, og alt det greiene her, og da hadde jeg lyst til å bare, det hadde lyst til å klikke for meg, for det, ting tok tid da, men så klarte jeg ingenting. Det er det eneste jeg husker, liksom. Og det er jo litt meg, da, så det stemmer sikkert. Høne har du vært, da. Høne? Ja, det har vært litt, da. Det har vært litt, da. Torgrim, ja, men de fantastisk jobba. Ja, helt nydelig. Og jeg må innrømme at det har tidligvis vært mer behagelig å ha han her, også. Ja. Han har vært tilferdig, elskeverdig, alt koselig på en gang. Det som er morsomt med Erik, det er at når som helst når jeg treffer han igjen, så er det et knips. Serr? Wow. Det ligger en post. Vi har et release party 1. juni. Jeg lurer på om du skal komme dit. Så skal vi ha et show. Slipper å bruke penger på øl, vet du. For han kan bare klappe. Ja. Og den akustiske versjonen vi skal lage, den kan han ta. Ja, definitivt. Torgrim, tusen takk for at du kom til sportsklubben. Kjempehyggelig. Det har vært en glede å ha deg her. Ja, virkelig altså. Hvordan har du hatt det i dag? Du liker ikke at vi evaluerer før vi har gått av, mener jeg, men det kan vi gjøre i dag. Hvordan synes du dette har vært? Dette har vært rart. Veldig gøy. Veldig gode minner. Jeg er jævlig spent på hvordan jeg kommer til å se det på skjermen. Ja. Det er... Jeg koser meg i hvert fall veldig her, og hvis da vi som ser på Akosa bare halvparten av det vi har gjort... Har jeg seriøst vært hypnotisert i halvannen time? Ja, det har du. Torgrim Holte nikker anerkjenne bak. Ja, det. Ida, takk for din innsats. Jo, jeg føler ikke at jeg har bidratt så mye i dag. Men, Erik Folstad, takk for innsatsen. Altså, det er uansett også fantastisk at du har sett på Sportsklubben. Takk for det, og så ses vi igjen om en uke.